finner ikke hvor vi skal ha naturfag, og vi har gått rundt i et kvarter nå, og gått inn på hjelperesepsjonen og alt sånn mulig. Og Bea begynner å bli frustrert. Ja, og det gjør jeg også. Ja. Og nå har vi gått i alle de klasserommene vi egentlig skulle være i, og nå er vi så for sene nå. Og vi finner ikke 2.59, det 2.30. Hva skjer nå, Bea? Hva gjorde du nå? Sjekk sånne klasserom. Ja, det sikkert det. Bea, hva gjorde du nå? Jeg gikk inn i et klasserom for å spørre hvor det klasserommet 259 var. Der var det bare masse elever. Ja, og en sjekk ut. Hei, vet du hvor klasserommet 259 er? 2 er i hvert fall opp. 59 mener. Fordi vi har funnet 260, men ikke 259. Det er ikke noe klasserommet som heter 259. Og vi har gått rundt et kvarter for ingenting. Vet ikke. Vi har spurt kontoret, de sa oss stod mot der, men vi fant bare nummeret før og etter, men ikke selve... Kom igjen, Aske, jeg tror jeg... Ja, nå får vi spesiell guide tour til rom 259. Hvilken dør? Så var det en lapp i alle klasserom. Det står en lapp på den døren som vi pleier å være. Ja, vi var der. Det står en lapp der. Da har de tatt det på filmen. Jeg lagde en vlogg fra hele den morgenen, fordi den var så... Da har vi gjort dagens trim. Jeg lover, ja. Fy søren, jeg lurer på. Dagens trim, ja. Hei, Bea.